åndedrett. La oss nå utforske noen fysiologiske aspekter av menneskekroppen. En gass spesielt er uvurderlig til celler i stoffskiftet. Oksygen. Vi bruker åndedrettet og blodsirkulasjonen, hvor hovedorganene er hjertet og lungene, for å transportere oksygen til cellene. Hjertet er ingenting mer enn en pumpe som pumper blod rundt om i kroppen gjennom et nettverk av blodkar. Hjerteslag er en rekke av sammentrekninger og utvidelser av kammerne i hjertemuskelen. Takket være denne muskelen og et system av ventiler, pumpes blod av hjertet inn i de to blodstrømmene. Blod fra hjertet flyter inn i arteriene, som deretter deler seg opp i videre blodkar og fortsetter å dele seg inntil de blir mikroskopiske blodårer, kjent som kapillærer. Veggene i disse kapillærene er så tynne at oksygen kan passere gjennom dem og inn i cellene, og cellene kan gi opp karbondioksid, som er et avfallsprodukt av stoffskiftet. Oksygenfattig blod trekkes av hjertet gjennom venene og pumpes inn i lungepulsåren og til lungene, hvor karbondioksid utveksles for oksygen. Oksygenrikt blod transporteres til hjertet gjennom lungevenene og pumpes igjen ut i arteriene for å starte en ny syklus. Lungene er bygd opp av små sekker kalt alveolene, hvor luften vi puster inn er adskilt fra blodet i veggene, som er så tynne at de lar gassutveksling finne sted. Blodet gir opp karbondioksidmolekyler gjennom disse veggene og blir beriket med oksygen. Denne gassutvekslingen er essensiell for livet vårt. Oksygen transporteres i blodet effektivt takket være tilstedeværelsen av hemoglobin, som oksygenet binder seg med kraftig i lungene og gis opp til de forskjellige cellene. Dette fantastiske systemet ville vært av liten eller ingen nytte om vi ikke fornyet luften i lungene ved å puste inn og ut.